kan ikke være over broen, for vi skal til høyre om 140 meter, men den var lengre borte. Da vi 400 meter vekk. Hva heter det? Panama House Bed and Breakfast. Ok. Men sikkert den her med motorsykler der også. Kanskje. 350. Ok. Da det Posada Bed and Breakfast. Skal inn den gata her. Vi er 150 meter vekk, og vi skal, ifølge GPS-en, så skal vi inn her til høyre. Ok. Kan vi låse det? Skal vi være 70 meter vekk? Nina? Jeg slo jo bare inn en punkt på kartet, sant? Ja. Nå letet jeg etter en poi. Ja. Og poien fant han. Ok. Og vi er... ...60 meter vekk. Vi skal være der. Jeg tror det er der. Jeg ser sykler der inne også.